Det var en lørdagskveld. Klokka var vel litt over 6. Vi satt da og så en tippekamp med og et par kompiser da. Tysker og en danske. Veldig bra fornøyelig selskap. Og da hadde det seg sånn at jeg hadde jo da søkt på jobb som prest. Og jeg følte derfor at ja, når klokka var såpass mye, så måtte jeg jo nesten komme i hus da. Så jeg sa bare det at ja, nå må jeg dessverre gå. Men jeg reagerte jo litt på at Norman ville gå nå. Han var jo skulle bli prest og greier, men så det neste jeg ser, så reiser Adolf seg og går lige bort til Norman. Det er som feilrisikeslossen. Lyden, heisen, pausen. Nei. Og siger, hva fanden, mand? Du må gå på fest. Ja, altså, jeg tenkte jo det at hardt er fisk å få når baggen står i sør. Det er, skjønner du hva jeg mener, liksom. Det, jeg inviterte de bare med på en dram nede i vinkjelleren, og ingen skjede skade, ingen skade skjedd. Er det ikke det de sier? Langt å gå, vin er få. Så vi kom hjem til Nordbaggen, til Henrik, altså, med, og ned i hans vinkjeller. Og der var det lige vin at få, men det var ikke langt at gå. Jeg slå en ned. Ja, vi satte jo der i stund da. Og det ble jo kanskje en drink eller to, eller ja, kanskje flere. Ja, jeg henter lige frem min gitar fra jorden og rummet. Og jeg gir den til tyskeren der, og han sætter i gang at spille gode gamle franske drikkevis, som ikke har været hørt siden franske revolution, tror jeg. Jeg var ute på kveldshånda mi, for jeg var litt trist den kvelden, så jeg gikk ganske sent og ganske langt. For jeg hadde just tapt kapellanvervet. Jeg er jo visekapellan. Jeg hadde tapt kapellanvervet til en jypling. Altså, så gikk jeg forbi et hus der, og det kom noe veldig tung tysk musikk ut. Det var Rammstein. Jeg så konjunkturen av min kapellankonkurrent, Henrik Wergeland, der inne. Og så kommer han inn der. Og så sitter Henrik Wergeland der sammen med to folk. Og de synger noe som kan minne med tysk vise. Ja, altså, jeg tenkte, hva faen gjør visekapellan Gunnar her? Han er inne, jeg tror han hadde en tupé. Nei, jeg trodde det var en litt stor klovnehatt. Nei, feil farver. Og litt mindre. Det var mer en caps. Nei, ikke sånn i det hele tatt. Nei, litt mindre, så var han vel rød og hvid med danske flagg på. Så stod det Danmark med store bokstaver på han. Altså, han hadde jo motorsag. Og øks i munnen. Han var en bedre overkrop, og han lignes der stikket. Charlie's en banana Hitler! Han hadde vel egentlig bare et kamera. Det var definitivt et kamera. Ja, jeg fikk ikke den jobben. Starfish have
There's no point in direction. We cannot even choose a side. Took the old track, the hollow shoulder across the waters. On the tall cliffs, they were getting older, sons and daughters. The jaded underworld was riding high. Waves of steel hurled metal at the sky. And as the nails sunk in the cloud, the rain was warm.